Der tror jeg det startet. Hvis du kikker noe, så ser du at jeg har rydda. På livestreamen, eller? Ja. Jeg må snu litt på deg. Ja. Vi ser da. Men vi må ta og gå ut i det stream-programmet vi, og så gjør noen endringer, ser jeg. Ok. Lenge så gjør vi til det. Da er det hæslig å sitte og se på. Vi ser. Får du til å se det som er opp her da. Ja, du er helt på å gå opp trappen nå. Ja. Jeg kan gå med hatt på, tror jeg. Helt om, Erik. Da har du suttet eskene, ja. Det har jo gått mye... Du har gått sakte opp og ned, opp og ned, opp og ned, opp og ned, skjønner jeg. Ja, spørs jo. Du har hatt en sånn troll, vet du. En sånn bærer. Jaha. Bærer du tann, eller? Fyller du bare opp han? Ja. Jeg var da med å fange en sånn, men han var vel... Gikk vel til deg, han? Ja, men jeg har ikke brukt det, så jeg bare går og henter det. Han ikoner ser ut som en fyr med en sånn backpack. Ryggsekk, ja. Ja. Så jeg bare går og henter det, vet du. Hva med? Jeg må legge frem meg noen materialer. Ja vel. Du har noe holdt på i natt, du har, ser jeg. Du sa for det. Jeg sier du har noe holdt på i natt, du har, ser jeg. Ja. Nå skal jeg i hvert fall få sikre at de ikke ødelegger. Nå har du sett den stallen som er på å prøve å bygge der, da. Ja, store uthus her, ja. Gått frem og tilbake til leien med siden av bort der. En av de rispående av folk, så hentet jeg folk. Åja, dem er på... Ok. Øya der. Ja. Hvor... Hva for noe eske eller noe sånt har du han renert, ja? Det er han skal stå i, det hjulet. Det er real. Jeg har andre en del, det. Bærer 2. Ja, stemmer nok det, ja. Den er en Trend of the Following Steel. Den... Jeg har ikke fått brukt den enda.
Har du ikke det? Han skal bort på det bordet. Skal vi se. Ja, du har en her, ja. Ja, skal han stå der, ja. Nei, det er en annen enn det. Carpenter, det. Ja, Darwin Steel kan også stå her, tror jeg. Men det har jo med stål å gjøre. Og satt jeg med ned med meg da. Det er firebent på vinduet mitt, kjøp. Hva? Det hjelper uansett, sier jeg satt meg. Satt ut planta utenpå. Ja. Fann, hva er det jeg skulle... Jo, jeg skulle ha en som bærer, ja, hjelper, ja. Det var det. Men hvordan får jeg han til å følge meg, da? Det er jo det, sånn som... som ellers, da. Sett ut på gulvet når du kommer hjem, så gjør du det samme som du gjør hestene når du får han til å følge deg. Følger jo det på oppdraget han da, vet du. Skulle sånn da. Bare gi en litt mat da, vet du. Inni der også. Ja, men det kalles... Inventory, han har et sverd der. Ja, han må jo beskytte seg. Ok. Jeg får noen insekter til meg her. Ja, men jeg tror han trenger noe mat når du bare skal frem og tilbake og... Nei, men hvordan var det når vi satt oss på hesten? Hva har vi trykt på da? Du må holde inn en da, vet du, på han. Så du kan få opp det kontrollpanelet. Ja, E. Åja. Få lov, ja. Ok. Hehehehe. Tøft. Og da kan du jo, når du fær på oppdrag ute i felten, og du skal ta med deg ting hjem, så fyller du opp han da, vet du. Det er så åpen. Kan gi en våpen, vet du. Ja, men jeg kan ikke ha på en... jeg kan ikke ha på en høyplagg, fordi at det er ryggsekken. Jeg tror nok den er. Ja. Da forsvinner ryggsekken, ja. Jeg har litt liker klær, i hvert fall. Men... Men... Det er noe som ryggsekken forsvinner når... Når det likevel alle rutene er der, da? Ja, men den gjorde det. Ja, men når du trykker på den, da... Ja.
Når du åpner baggen hans, ja. Ja. Altså, hold inn E på han. Står det noen backpack der da? Det står det bare sånn, det er to tannhjul der. Open inventory. Ja. Hva så skjer når det er open inventory da? Nei, da går den ut igjen på det som er... Ja, men blir de rutene der, blir det mindre ruter der når du tar av backpacken hans da? Hør sånn da, hvis at jeg gjør sånn da, for eksempel. Ja. Jeg ble det. Ja, han ble det. Ja, det var det. Han har da automatisk fått en skål med gru her i hvert fall. Nei! Vi vil se. Hvordan var jeg gjorde dere der da? Ja. Ja, det var det, vet du. Jeg skal... Så følger jeg etter deg om noe. Ja, ja. Og hvis du trykker på en fighter, en vakt nå, og trykker at han skal follow deg også, så follower jo en vakt og bæren samtidig. Ja. Da ser det at det holder på å bli storm her nå, men det skal bli artig sånn hvis jeg tar heisen ned her nå. Det blir jo nok samme som hesten, at den plutselig står der. Den plutselig løpter ut den da. Nei. Jo, det er vanget. Jeg skal ha stein og trevirke. Hvordan ser jeg hvor mye han kan bære, da? Hæ? Hvordan ser jeg hvor mye han kan bære? Det vet jeg ikke. Det er bare å fylle den opp, det, og så skjer det noe man følger etter litt. Det må være noe sånn der det står hvor mye vekt han jo tar. Jeg vet ikke, nå må du bare teste.
Offen, det ble til fire. Jeg skulle ha hatt noe grønt i tillegg, hva? Grønt? Da må du kontakte hans både, tror jeg. Ja, han er like grønt, da. Jeg spørs på hva for noe grønt du tenker på, da. Da må du si grønt, men jeg vet ikke. I nattestiden jeg kikker jeg opp mot trappa, vet du. Så alle faklene er festet på innsida. Det lyser opp, ja. Det lyser opp ut gjennom muren. Ja. Det ble så tynt, det skjønner. User entered your channel. Ja. Du signer opp nå, pappa. Ja. Regner det begynner, eller? Nei, det vet jeg ikke. Jeg må regne med det, ja. Nei, jeg har ikke gjort det i dag. Jeg regnet sånn litt, helt til jeg snart ikke snu igjen. I hvert fall da jeg kom på Kletten, og så var det nesten sommeren min over. Nei, ikke regnet her. Nei, det har vært mildt, da. Det var 28 grader og vind, altså. Ja. I lokale regnbyger. Vet du hvem, sier jeg? Da blir jo bort. Men ja. Jeg smager vi laget hardet blikk, da. Hæ? Jeg laget hardet blikk. Det kommer en sånn Onyxia-buff, stormen 1850. 1850, ja. Selvfølgelig det jeg så. Ja. Bare ta imot den, altså, og så logge ut da, så klokka blir sånn kvart på omtrent.
Så bare...